vil jeg ønske velkommen opp rektor ved Universitetet I Bergen, Dag Rune Olsen. It's the economy, stupid. Det et utsagn som skal være tillagt en av kampanjelederne til Bill Clinton. Som forklaring på hvem det som ville vinne det neste valget, hva ville være grunnen til at man eventuelt vinner. Økonomi viktig, og dere en viktig del av det. Helt åpenbart en viktig del av norsk virkelighet. Men det også utfordringer. Og cirka to år siden, tror jeg, så fikk Rune Bjerke så hatten passet av Eva Grinde I Dagens Næringsliv for å omtale DNB som en teknologibedrift og ikke en bank. Jeg har mye sansen for det Eva Grinde sier, men her tror jeg hun bommet litt, og vi må lese I en kontekst av at Dagens Næringsliv har kanskje I første rekke gjort de store radikale endringene selv ved å bytte litt om på hvordan man bruker rosa papir I avisen de siste årene. Men at det en utfordring knyttet til datateknologi helt åpenbart. Data has a better idea. Store mengder av data gir en helt annen type innsikt. Det vår oppgave å sørge for at det forskes på metoder. Det kan være data science, altså data analytics. Det kan være kunstig intelligens, hvordan vi lager, hvordan vi behandler store data for å gi en ny type innsikt innenfor helse, innenfor olje og gass, innenfor økologi og innenfor bank og finans. Vi har etablert et senter for data science, så jeg veldig sikker på at vi skal kunne utdanne kloke hoder til dere som kan gi bedre kunnskap, for eksempel støtte opp under kunnskapsbehovet innenfor behavioral economics. Store datamengder helt avgjørende for å forstå de store forbruksendringene. Now it's an arms race. Everyone is building more sophisticated algorithms and the more competition exists, the smaller the profits. Dette sagt av en kar fra MIT Laboratory of Financial Engineering. Algoritme trading har naturligvis inntatt børser for lenge siden. Det å utvikle smarte algoritmer, det ganske teoretisk krevende. Datakraften som skal til må utvikles. Man må se hvordan helheten mellom datasystemer, algoritmer, hvordan dette kan bidra til å utvikle også finansnæringen når det gjelder algoritmetrading, eller altså aksjehandel. Dette en helt ny måte å tenke på, altså hvor algoritmene de som styrer, og hvordan kan vi bygge algoritmer og som også lærer av de investeringene som foretatt? Det må vi stille oss spørsmål med. Da kunstig intelligens helt avgjørende. Vi vet at I bank og finans, som I helsevesenet, som I mange andre sektorer, så datasikkerhet helt avgjørende. Og for noen år siden så ble det ganske stor oppstandelse fordi vi har en akutt kryptomangel I Kongeriket Norge. Det har vi gjort noe med. Statsministeren sa at kunnskapsdepartementet vil be om at institusjonene prioriterer tilbud som viktige for IKT-sikkerhet og kryptologi og så videre. Hos oss har vi etablert Simula at UiB, som fokuserer på krypto, computer- og datasikkerhet og informasjonsteori. Vi tror at ganske tunge teoretiske fag kommer til å bli helt avgjørende for at dere skal lykkes. For at finanstransaksjoner skal være sikre, og at man kan ha troverdighet også I sektoren. Jeg har akkurat vært på MIT og kom tilbake derfra for noen dager siden. Og det morsomt å se hvordan innovasjonshubber med masse unge mennesker som kommer inn og har ikke noe respekt for de sorte dressene I det hele tatt, tar rommet og tenker radikalt annerledes disruptivt, kreativt og foroverlent. Vi etablerer små selskaper som skal levere produkter til fintech-bransjen. Og her kan du søke på en stilling hvis du har lyst på det. Det bare å gå inn på den siden der. Men jeg tror det bedre hvis du legger dressen til side og har på deg en hoodie eller noe sånt. Og så det større sannsynlighet for at du passer inn. Denne bransjen ekstremt viktig. Og hos oss så har vi satt oss fore å delta I det som heter fintech-bransjen.
klyngen i Bergen. For oss klynger og arbeide en form for en måte å arbeide på inn mot sektorer som ligger utenfor oss selv. Jeg pleier å kjøre et sitat av Justin Trudeau: "Diversity is the engine of innovation." Poenget er at vi har et tankesett, vi har noen kunnskaper, vi har noen innfallsvinkler, men skal det bli mangfold og dermed kreative løsninger, så må vi sette oss sammen med andre. Det kan være næringsliv, det kan være annen privat sektor, men vi må ikke tenke flere av de samme tankene. Kunnskapsklynger er enormt viktig i det bildet. Derfor så flytter vi inn, det vil si vi flytter ut av et bygg som vi før har hatt, og inn i det samme bygget med finansnæring for å etablere for eksempel utdanning i fintech høsten 2019. Jeg tror at en del av de kursene som dere ser her, som vi har i tillegg til de ordinære kursene våre, ja, de viser at vi må, som vi har hørt tidligere i dag, vi må se på disipliner på tvers. Vi må utdanne innenfor en større bredde, og vi må sørge for at den generasjonen som kommer etter oss, de kan mer enn koding. De må forstå hvordan finans, bank, sosiale medier, helheten er forstått på en annen måte. Og da kan vi også utruste unge mennesker for en fremtid vi i ikke så stor grad kjenner per dag. Tusen takk.